Velkommen til et nytt program i Den profetiske røst. I dette programmet så skal vi snakke om det her med oppvåkningen av Kristi brud, det å være forberedt på tider som kommer, og faktisk også snakke om en del ting av det som faktisk er forfølelse i denne tiden for å svekke oss som troende på det som skal komme. Og i studio så har jeg med meg Terje Liverud. Velkommen til deg. Takk, takk. Veldig herlig å ha deg tilbake. Ja, kjempeherlig å være her. Ja, vi har liksom brukt litt tid i dag og bare delt våre hjerter, og jeg tror det som på en måte er, altså Norge er i en sånn veldig avgjørende situasjon, føler jeg. Altså, du i ditt så har du stått i en viktig tid og hatt i hjertet å utruste mennesker, gjøre det til krigere, sende de ut, og men samtidig så, og det er jo noe av det som vi har i vårt hjerte i det profetiske også, men samtidig som, så opplever jeg at i de siste på en måte tiden nå, så er det akkurat som det har kommet et sånt teppe over Kristi kropp. Hva opplever du rundt dette, Terje? Ja, altså, jeg opplever at det er utrolig mange som prøver å nå ut og være spiselig for så mange som mulig. Og på den måten så begynner man å kompromisse litt, og gjøre ting litt lettere å godta for folk, og kanskje velge å ikke snakke om ting som provoserer. Men jeg tror at tiden er inne for kristne i Norge til å stå opp og være tydeligere enn noensinne. Og jeg tror at det som jeg også har sett, en del av de tingene som jeg tror at virkelig Gud har stått bak og startet, har noen ganger blitt dratt ut til det ekstreme. Sånn at det har på en måte blitt noe annet enn det Gud mente det å være. En ting som jeg ser også som en fare i det siste, eller nå for tida da, det er jo at vi blir så opptatt av å vinne denne verdens gunst, og tenke at vi skal ha innflytelse i dette samfunnet, og vi som troende skal ha innflytelse. Vi som troende skal kunne ha innflytelse på politikk, på utdannelse, på helse, på alle mulige områder av livet, men samtidig så er Bibelen veldig klar og tydelig om at det er en, i de siste tider så kommer antikrist og kommer å ta over styret. Og det kommer til å være en forførelse der, og et stort frafall, står det. Der folk vil, mennesker som på en måte i utgangspunktet ønsker å tjene Gud, vil bli forført av en som ikke er Kristus, men antikrist. Og jeg tror det er veldig viktig at vi som troende forbereder oss og forbereder hverandre på å stå imot en økende forfølgelse mot troende, en økende intoleranse. Vi snakker så mye om toleranse i samfunnet i dag, ikke sant? Men samtidig som det er en økende toleranse for alle mulige slags ting, så ser vi det er bærer av en økende intoleranse over kristne. Ja, det er ganske interessant å se det, akkurat hvilket stor motstand det er imot troende, imot de grunnleggende verdier som vi har i samfunnet vårt, som vi på en måte har bært fra generasjon til generasjon, og så snikes det inn at vi skal liksom være et sånt fritt samfunn. Og jeg hørte her på nyhetene for et par dager siden, det hadde vært noe med, altså på grunn av at kirken har sagt nei til å vie homofile, så har altså Human-Etisk Forbund fått en tilstrømning, sies det, av nye medlemmer. Og så sto det i denne reportasjen, så var det bare en håndfull personer der utenfor Stortinget, men de prøvde å gjøre den så stor som mulig, hvor de da hadde gjort et eller annet slags dekret da, for å på en måte sammenfatte alle religioner, for at ja, Norge
er jo ikke bare et kristent land, det er jo ikke bare kristendommen som skal ha sitt monopol på Norge, så vi vil ha inn muslimer og buddhister og alt mulig. Og så er det jo ganske interessant å se hvorledes altså deres mål, motivasjon var at kirken hadde sagt nei til homofile. Og så vet vi jo hva den muslimske tro, hva de gjør med, altså i hvert fall mange nasjoner som er da muslimske nasjoner, der er det stor forfølgelse, fengselsstraff for homofile. Så du ser, altså agendaen er en helt annen. Så vi ser disse strømningene, og så ser vi da den kontroversen av at vi da som troende i enda større grad blir forført og tror at vi skal bli spiselig og at vi skal få en innflytelse ved å være inn under da denne samfunnet som du nevnte, alle disse sfærene som politikk, kultur, markedsplassen, helse og forskning etc. Men altså Jesus Kristus, han kom som en røst og kom, var ikke den som kompromisset, men kom med et budskap. Og jeg tror kanskje at, som du var inne på i starten, altså det finnes i dag mange bevegelser som er fantastiske. Du ser Guds kraft, du ser Guds mirakler, du ser helbredelser, men allikevel så har de ikke en bevisst teologi eller en bevisst lære og, eller det å forberede oss faktisk på at vi er ikke av denne verden, men vi lever i denne verden, og at det er faktisk slik at det vil komme forfølgelse, det vil komme ting, så vi må lære oss å kunne stå med et budskap selv om ikke vi er populære. Jeg tror når man begynner å snakke om at Norge skal være, ha plass til alle religioner og alt det her, så må vi begynne å minne folk på at den norske løva, det er løven av Juda. Ikke sant? I flagget vårt så har vi korset. I Fedrelandssalmen og nasjonalsangen så er det så klart og tydelig proklamasjon at dette landet er bygd på Gud, på Guds nåde, på den kristne tro. Altså, det er så tydelig. Norge har et kall over som nasjon til å stå for evangeliet, og vi er en kristen nasjon, og alt annet enn det vil være med på å undergrave hele denne nasjonen. Ja, og historien vår viser jo veldig klart, altså det er jo helt klart, ja, vi har hatt en stor forandring i samfunnet vårt de siste 40 årene, hvor vi har hatt mye tilflytning av fremmedkulturelle, etc. Men det er merkelig at mange, de husker ikke, eller vil ikke finne, hva er bakgrunnen til mange av de som kommer, altså nå snakker jeg ikke om de som først og fremst kommer fordi de søker lykken med arbeid, men alle de som da er flyktninger, så kommer fra slike totalitære systemer som da de forskjellige muslimske nasjoner hvor de forfølger den ene og den andre og ikke har noe toleranse i det hele tatt. Og så skal vi liksom ødelegge arven vår, ødelegge det som ligger som vår bestemmelse og faktisk som er grunn for den velsignelse som ligger. Og så vi tenker på egentlig å tenke på hva humanistisk, hvis vi tenker på verdiene rundt det, så er jo dette faktisk noe som har blitt til gjennom mennesker som faktisk fant verdier i skriftene og menneskesyn etc. og frihet til å ta våre valg og ansvar. Vet du hva, det som jeg synes er utrolig skummelt også, det er at en del av de bevegelsene som virkelig, du ser at Gud gjør mye gjennom dem, men så ser du samtidig så er det noen bevegelser, jeg vil ikke nevne navn, men er utydelige når det gjelder det som har med de siste tider å gjøre. Og vi lever i de siste tider.
Men jeg vil nevne for eksempel Mike Bickle og IHOP, som er så klare og tydelige, altså International House of Prayer i Kansas City, som er så klare og tydelige om at vi må vekke opp Guds folk til å våge å stå for sannheten, til å våge å stå for imot en økende antikristelig innflytelse, til å våge å ikke bare velge den letteste utveien i alle ting. Og visse strømninger forkynner at vi kommer til å ha så stor innflytelse på samfunnet at antikrist ikke kommer til å komme, men at Jesus kommer til å komme igjen uten noe kamp med antikrist. Og jeg er så redd for og overbevist om at det er i stedet for å forberede folk for å ta imot Jesus, så er det med på å forberede folk til å ta imot den falske Kristus. Det er veldig viktig det du deler der, fordi det er slike strømninger vi ser. Altså, Paulus var veldig klar når han talte til tessalonikerne. Nå var det jo selvfølgelig for den tiden, men allikevel så ser vi det profetiske ordet at i den siste tid så skal det komme forførende lærer. Ja. Og Jesus talte jo også om det at jo, det var 10 jomfruer. Det vil si, det var ikke bare at det var jomfru, men de hadde også olje på lampene sine. Så det vil si at de hadde altså, hvis vi ser tilbake til den tiden, så var det jo slik at en trolovelse, det var jo faktisk da en legal på en måte avtale, men bruden, hun skulle sette ut lampen i luken da første stjerne ble synlig på himmelen, som cirka klokka 6 på kvelden. Og på den måten viser det at hun var ventende. Og fordi hun visste ikke når da brudgommen skulle komme for å hente henne, for også da de skulle sammensmelte. Men så var det også, Jesus bruker da dette bildet, og så var det slik at det var 5 som var vise, som hadde altså ekstra kanne med olje, men det var 5 som var uforstande, som hadde olje, så de hadde sine lamper tent, men siden da brudgommen drøyde, så sloknet deres lampe ut. Og da den tradisjonen som var på den tiden, var at hvis da den lampen ikke var tent, så var det et signal til brudgommen om at forlovelsen, trolovelsen er brutt. Og da ser vi dette i det lyset av at det er sannelig, altså de var jomfruer, de hadde olje på lampene, men allikevel, det var de forstandige som hadde tatt med seg. Og jeg tror at i denne tiden så finnes det så mange som elsker Jesus, som vil gå med Gud, men umerkelig så blir man satt på en måte under en falsk forkynnelse og forventning av hva som kommer, og så forberedes man ikke til at det er motstand, det er slag, det er slik vi ser det gjennom skriftene. Paulus snakker om det i Romerbrevet også, midt imellom Romerne 8, hvor han snakker om at så er det da ingen fordømmelse for den som er i Kristus, og han avslutter kapitlet med at han sier at hvem kan da skille oss ifra Guds kjærlighet, så er det faktisk der ifra vers 19, hvor han snakker om trengseler og lidelser som faktisk vi alle vil komme til å gå igjennom. Og det er akkurat som at mange av disse tingene som går på vårt eget liv, men også da i møte med altså den endetidsforkynnelsen, som faktisk vi må ta med, at det er et rike som reiser seg, altså anti-Gud, anti-kristen, altså anti-krist-rike reiser seg, og det er definitivt ikke det rike vi kommer til å ha innflytelse på. Nei. Så, jeg vet hva, jeg tror at vi må være forsiktige med hvordan vi dømmer mennesker, og hvordan vi ser på forskjellige bevegelser og kirkesamfunn. Jeg tror at Jesu brud
finnes ikke akkurat i et spesiell kirkesamfunn, en spesiell retning. Jeg tror at det finnes på tvers av mange forskjellige trosretninger. Altså, det jo Jesu brud jeg snakker om da. Men, og noen av de tingene som for enkelt oppfattes som det, holdt jeg på å si, det hotteste og kuleste nye Gud gjør, så ikke alltid man likevel blir best forberedt på å møte den forfølgelsen som ligger foran. Men det er på tvers av alle kirkesamfunn, så det noen som blir tent i brand for å virkelig stå opp for sannheten, koste hva det koste vil. Og jeg tror at Gud taler til Norge som nasjon. Gud taler til Norge og de troende i Norge at du må våkne opp, og du må våge å stå for sannheten. Du må ikke vike tilbake og prøve å på en måte si det som klør i menneskets øyne, i øret. Nei, vi må våkne opp. Vi må stå for sannheten. Det har med en lengsel å gjøre. Det har med en lengsel i vårt hjerte. Det har en lengsel etter å se Guds rike gå fram. Det har med en lengsel etter nærhet mellom bruden og brudgommen. Det har med en lengsel etter å være i Guds nærvær og sørge for at det aldri må komme noen ting inn som tar meg ut fra Guds nærvær. Vet du hva? Det så mange ting som prøver å få oss til å kompromisse. Det så mange ting som prøver å få oss til å trekke oss litt tilbake fra den åndelige krigen. Men vet du hva? Det finnes ingen ekte seier uten krig. Seier er et resultat av en kamp. Det ikke... Vi har... Hos oss i menigheten og tjenesten hos oss, så har vi forkynt veldig mye om en del ting som jeg tror er så grunnleggende, altså vi kommer til å fortsette å få gjøre kynne, men som kan bli litt farlig hvis det er det eneste vi forkynner om. Og vi har forkynt veldig mye om soaking, om å hvile i Gud, om å hvile i hans nåde, om å hvile i Guds kjærlighet. Og vet du hva? Uten det så kommer ingen plass. Jesus sa at jeg gjør ikke annet enn det jeg ser Faderen gjøre. Så først og fremst så kaller Gud oss inn i et nært, intimt fellesskap med han. Men så utifra den hvilen, utifra det nære fellesskapet med Faderen, utifra det stedet der vi blir bare fylt om og om igjen av den hellige ånds kraft, så blir vi også kalt til å gå ut som krigere. Så blir vi kalt til å gå ut og stå opp for evangeliet. Så blir vi kalt til å gå ut og stå uten kompromiss for Guds rike. Og det lett å havne i en grøft. Men Gud kaller sitt folk til å komme inn til ham. Kjenne hans nåde, kjenne hans godhet, høre hans stemme. Og så utføre, være lydige. Og gå og gjøre det han taler. Halleluja! Ja, veldig herlig. Det bra! Ja, det veldig bra. Terje, jeg tror at kanskje ikke alle som følger med programmet her, egentlig vet kanskje helt hvem du er, for jeg ga deg ikke en skikkelig sånn god presentasjon. Nei. Men jeg tenkte på det at vi har noen sånne innslag. Ja. Så jeg tenkte på, for du driver jo Livskraft Norge i Tønsberg, og du driver også en misjonsorganisasjon, WOM, ja. World of Mission, og det du gjør der, det at du faktisk trener folk og forbereder dem til å bli krigere, ja. Og når du taler om dette her og stå, så har du jo selv mange ganger reist til land som Niger, Mali, Mauritania,
og flere land der nede som faktisk det mye mye forfølgelse av kristne, hvor vi leser, hører stadig vekk nyheter om kirker som har blitt bombet, masseslakt av landsbyer, etc. Mm. Så det også faktisk en pris å betale å stå for evangeliet. Ja. Og vi skal ta et innslag nå, i stedet for musikk, så er det for så vidt musikk her, så vi får et innslag nå, og så kommer vi til å bare fortsette med det som vi snakker om, det at faktisk vi trenger å reise opp som krigere i denne tiden, men at det bygger på at vi faktisk har det fundamentet, at vi elsket av Gud, at vi fylt av Gud, så vi har noe å gi og noe vi kan stå fast på. Så her får dere det første innslaget. I hear you breathing in, another day begins. The stars are falling out, my dreams are fading now, fading now. I've been keeping my eyes wide open, I've been keeping my
Amen. Det er fantastisk inspirerende, Terje, å se disse klippene. Jeg tror det er så mange mennesker, troende mennesker, som er ledige på torget, som bare søker. Hva kan jeg brukes til? Hvor kan jeg tjene Gud? Hvor kan jeg få være og bli forløst og istandsatt? Og når jeg ser dette klippet her, så ser jeg jo ungdommer. Men jeg vet at hos dere så er det ikke bare ungdommer, men det er også mennesker som er kanskje pensjonister, etc. Altså, det er ikke for sent til å gå ut i tjeneste. Kan ikke du, vi var jo inne på dette med krigere. Ja. Altså, ja, vi er satt til å være krigere. Vi er satt, og vi må trenes til å bli krigere. Og det er jo noe dere gjør der på skolen. Altså, det er jo, vi har en skole som heter School of Ministry. Altså, vi ønsker å utruste folk til tjeneste. Men vi har opplevd i det siste at Gud har sagt oss, du skal ikke bare utruste folk til tjeneste, men du skal utruste folk til krig. For det er en åndelig krig i vårt land og i verden i dag, som krever at vi utruster folk før de går inn i krigen. Eller, krigen er jo over oss, uansett hvor utrustet vi er eller ei. Men at vi trener og utruster mennesker til å virkelig kjempe og seire i krigen. Og det klippet vi akkurat så på var jo en misjonsreise fra et team fra skolen hos oss, der de dro til Mali og Niger. Og det er jo noen av de landene i verden som opplever massiv forfølgelse, men også en voldsom hunger etter Gud. Og jeg opplever det viktig å ta med mennesker inn i utfordrende situasjoner, sånn at de kan bli trenet, sånn at de kan få erfaring, sånn at de kan se hva det vil si å stå når det er vanskelig. Og noen av de som for eksempel blir med til Niger eller Mali, de har kanskje et kall til å være mer i Niger og Mali, men de fleste har ikke det. Men de fleste har likevel så godt av å være i en situasjon der de blir testet, og der de går med noen som har stått i noen kamper før, og som får lov til å se at, ja, men, vet du hva, det går an å stå og seire i alle mulige slags utfordringer. Ja. Og vi ønsker å fortsatt, jeg tror det er noe av det aller viktigste for at folk skal bli utrustet til tjeneste, og utrustet til åndelig krig, det er at de får ting på plass i hjertet sitt. De får helbreda sår, og at de lærer å høre ifra Gud, lærer seg hvordan de skal bli fylt av den hellige ånd. Men du kan ikke stoppe der. Når du har lært de tingene, så må du bli sendt ut og demonstrert hvordan det er å stå i tjeneste. Og det ønsker vi å gjøre, og det gjør vi ved skolen vår. Og vi er i ferd med å skjerpe dette mer enn noensinne. Derfor har vi i våres, og vi kommer til å fortsette med det, hatt en sånn ekstra modul som heter Warriors of the Spirit. Altså åndens krigere. Og det er det som det er en desperat rop etter i Norge. Det er mennesker som er åndens krigere, og ikke bare kjemper etter kjødet. Ikke bare kjemper etter det vi kaller kunnskapens tre, men som lærer å høre ifra himmelen, gå med Gud og se Guds rike gå fram. Så det er, jeg bare gleder meg. Det er spennende det som Gud gjør for tida. Det er ikke alt som er positivt som skjer i verden i dag. Alt som Gud gjør er positivt da. Det er en del ting som er på en måte ikke ser veldig lovende ut, for å si det sånn. Men vet du hva? De tingene her, det er i ferd med å skape en polarisering blant Guds folk. Flere og flere som kompromisser, som velger å holde seg unna det som er provoserende og som kanskje ikke er akseptabelt i samfunnet. Men samtidig så er det også en oppvåkning blant Guds folk
Og der det fler og fler som villig til å stå opp og kjempe for det eneste som verdt å kjempe for, og det Guds rike. Ja. Vi ser jo det, hvis vi ser også på vekkelseshistorien, så ser vi ofte at det unge mennesker som virkelig får møte Gud og som Gud bruker. Altså, jeg tror at Gud bruker alle som villige. Absolutt. Men man hører så fantastiske historier. Mennesker som virkelig har vært villige til å gi avkall på komfort, gi avkall. Jeg bare tenker en beretning, jeg husker ikke hva det skipet hette, men etter Titanic, så var det vel år etter, så gikk det ned et annet skip. Og der var det en del ungdommer, jeg tror det var, jeg vet ikke om det var Frelsesarmeen eller hvem det var, men i alle fall, de lå der ute i sjøen, og svømte bort, altså ungdommer på 16, 17, 18 år, og så mens de kjempet for sine liv, så tok de sine livretningsbøyndere og bort til noen andre hedninger og vitnet om Jesus og ga dem deres redningsbøyer. Så du trenger denne her. Og de ga sine liv. Vi har sett opp gjennom historien, så hvor heltene i dag? Hvor heltene hen? Altså, så våger å stå for noen ting, våger å faktisk gå hele veien for det de tror på. Jeg tenker ikke bare på en måte i den kristne tro. Jeg spør etter helter på når det gjelder for eksempel media, journalister. Altså, før så var det slik at man hadde en visjon. Jeg er en journalist, jeg vil bringe sannheten, hvor man undersøkte ting og fikk fram ting. Eller helter innenfor helsesektoren, det finnes i dag også, men altså som har et kall til å stå og forske og finne ut av tingene. Altså, hvor heltene i dag? Det i dag så har vi jo noen sånne sportshelter som på en måte sånne døgnfluer. Vi har noen som sånne. Som har en sportslig egotripp. Ja, ikke sant? Ja, altså det finnes jo noen faktisk fine rollemønstre. Ja, men det gjør det. Men altså, jeg bare spør etter helter. Ja. Og jeg tror Gud spør etter helter. Og det som så fantastisk er at Gud, han spør ikke etter de som er kvalifiserte. Fordi Gud, han kaller. Det de som gjensvarer på kallet, det de han kvalifiserer. Og det noe av det du driver med der ute. Ja, altså, vet du hva, jeg bare, akkurat nå når jeg står og prater en gang, så kommer jeg på, vi har en utsending fra Tønsberg nå, som er en ung mann på noen år, 20 år, Martin heter han, som er i Niger nå, alene. Han går ut for å plante menigheter blant de mest unådde folkeslagene i verden. Han er der alene. Var ingen som ble med, for å si det sånn. Og vi har misjonsleder for arbeidet vårt, som har vært her hos deg tidligere, Adele. Hun er 30. Og det er unge mennesker som Gud reiser opp til å gjøre fantastiske ting for Guds rike. Og som du sier, det er ikke bare unge, det er unge og eldre, men man skal ikke tro man er for ung, eller man skal ikke tro man er for gammel, men det er den vi er som vi kan gi til Gud og si at her er jeg, bruk meg. Og Gud kan bruke oss til å gjøre, til å forvandle denne verden, til å bringe evangeliet til folk som aldri har hørt, til å forvandle menneskers liv. Og det er en fantastisk privilegie å være med på. Ja, fantastisk. Ja. Jeg tenker på det at Gud bruker gjerne de som 60 og 70 og 80. Yes. Men det går på at den som venter på Herren blir ung igjen. Ja. Og det blir det samme som Josva. Jo, Moses er død, så det er på en måte det jeg tror er viktig. Det er altså, jo eldre man blir da, så er det så lett at man på en måte kommer inn i et system hvor man tar med seg Moses inn, eller for så vidt at man ikke har den evnen til å fornye sin kraft i Gud. Ja.
Men om man fornyer sin kraft, om man er villig til å ikke se seg tilbake, men se framover og ha det målet, og underveis også, så må vi jo bare se at jo, vi møter på fjell, og vi møter på, som en spurte meg, hva er forskjellen på bitterhet og skuffelse? Og da, det er klart, altså, vi alle underveis vil komme til å bli skuffet. Men hvis du da ikke går til Jesus og fornyes og lar han ta, ja, så kan faktisk det bli en bitter rot som faktisk ødelegger hele treet. Så vi trenger i kampen, det er det å også være en kriger, det å gå hele veien til Jesus og bli fornyet, så man ikke er de som bøyes, men Herren har et sverd, og Herren har et scepter, og det er de vi må gripe for at vi skal kunne bevare da våre hjerter i den striden. Ja. Så jeg tror, men det som på en måte jeg har opplevd i det siste med i møte av mange av disse unge krigerne, så har mange av de en sånn, hva skal jeg si, en sånn full overgivelse. Fordi de kanskje har blitt på en måte frelst ut ifra noen ting. Og jeg tror at, som sagt, at i denne tiden så kaller Gud på Josva-generasjonen, og da tror jeg det ikke går bare på at du er mellom 15 og 30, men jeg tror at det går på at du i ditt hjerte er villig til å si, jeg går hele veien. Vet du hva, når vi begynte å prate om det her, så tenkte jeg at jeg må si en ting, og det er at jeg tror det er mange, mange i Norge som har hatt et kall over livet sitt, og som har nådd 60, 70, 80 år gammel, og tenkte at nei, jeg gikk glipp av det. Men det er ikke sant. Gud kan fortsatt bruke deg. Gud kan sende deg til jordens ende med evangeliet. Gud kan sende deg til hjembyen din med evangeliet. Det er mange som på en måte har resignert og sagt og tenkt som så at nei, det er for sent for meg. Men jeg vil bare tale tro til deg. Bare reis deg opp så sterk som du er. Gud vil bruke deg. Amen. Amen. Det er mange tente mennesker som lurer på, er det for sent for meg å bli brukt av Gud? Men det er det ikke. Og man kan bruke sine siste år for evangeliet. Det på misjonsmarka for eksempel, så er det behov for mange voksne og eldre mennesker. Ikke minst for å komme der og stå ved siden av de unge som kommer. Og vi har hatt noen eldre, spesielt vi har hatt et eldre par fra England som har kommet og hjulpet oss i Nigeren der, og det har bare vært en så fantastisk velsignelse. Og jeg kunne bare, mitt ønske, det er å ta imot en skare av norske eldre som drar ut på misjonsmarka med det kallet som de trodde de gikk glipp av. Men Gud har ikke glemt sin nådegave. Altså det som er saken er at jeg tror at denne polariseringen vi har sett i Kristi kropp, hvor det har på en måte fra at vi var altså mer, altså hele forsamlinger, hvor vi hadde generasjonene som var samlet, så har vi de siste årene hatt en polarisering, og det foraktet som man har i samfunnet imot eldre, og liksom, ja, det finnes jo det i alt, liksom, altså grått hår, da er det liksom fortest mulig å få fiksa på det, mens Bibelen taler om at jo, altså hvis vi ser på farger, grått har med verdighet og visdom å gjøre, og vi ser jo utenfor skriften, så skulle vi ære og respektere de eldre, men så har jo de eldre også et ansvar. Det er jo det å fornye seg i Gud, og fornye seg i Gud, og fornye seg i Gud, og leve der, på en måte den der eggekanten av åpenbaring, så da mødre og fedre kan få reise seg, altså av denne generasjonen, og bringe inn noe. Men ofte så har det vært slik at man har sett at mange visner under
tiden av skuffelser, hvor bitterhet kommer til, eller forventningen blir borte. Det er jo derfor det er så viktig å holde seg levende i Gud hele tiden. Men Gud kaller på eldre mennesker. Gud kaller på 60, 70, 80 år. Og det er så gledelig. Jeg har hatt så mange telefoner ifra folk som har vært godt opp i årene, som har ringt meg og sagt, vet du hva, Per Ivar? Kan ikke du be for meg om dåp i den hellige ånd? Du forstår at nå er jeg snart 90 år, og jeg ønsker å avslutte mitt liv med stil. Jeg vil, ja, og det har vært flere slike. Ja. Jeg har hatt en kvinne som har imponert meg. Hun er vel i dag cirka 85 år. Men jeg husker hun ringte meg, skulle på en ukeskole, og så ringte hun meg og så sa at ja, du vet at jeg vet ikke om jeg kan komme i år, for min far er syk. Altså, hun var over 80 år altså. Ja, hennes far var Norges eldste. Okay. Jeg hentet henne på jernbanestasjonen, for hun klarte å komme, og hun kom der med sin sånn gåstol, vet du, og stotterne. Men etter en uke på profetskole så løp jeg, og hun løp etter for å ta tak i meg, og hadde fått sånn styrke, fått sånn kraft. Og flere år i rad har hun kommet på slike ukeskoler. Jo, for hun kjenner til salvelsen. Hun kjenner til noen ting. Og jeg tror at Gud vil reise opp slike i landet vårt. Og er det virkelig noe som faktisk vi trenger i dag, så er det jo fedre og mødre. For det finnes så mange fantastiske unge som er villige til å gå, men som roper akkurat etter denne visdommen, og etter de forbederne, etter de som kan faktisk, for de kanskje mangler selv en mor eller far som har backet dem opp i tjeneste. Kanskje de har hatt en god mor og god far, men allikevel det som har sett gaven og løftet. Fordi det er jo noen ting med det, at foreldre kanskje har sine tanker om barna sine, og kanskje ikke støtter dem i det å gå ut med evangeliet. Og da er det fantastisk å kunne ha noen slike åndelige mødre og fedre som er med ut i felten, og bringer da, som du sier, stabilitet, og bringer noe tyngde inn i det arbeidet som dere gjør. Jeg tror vi skal, tida raser av sted, Terje. Og det er så spennende å høre deg dele, men jeg tenkte vi kunne ta en liten sånn, det er et musikkinslag, men også på en måte litt sånn reklame av skolen din. Ja. Eller skolen din, altså jeg sier det sånn, fordi det er jo du som bærer visjonen, og du som har hatt en visjon. Men i alle fall, vi tar det innslaget, så kan du si litt mer om hvordan man kan få kontakt med deg. Jeg kan si at når du ser på det innslaget, så står det, helt på slutten av det der, så står det en webadresse, internettadresse, og jeg tror det er en e-postadresse der også. Ja. Så der kan man jo gå inn der, og så ta fram noe å skrive på. Så kan du skrive opp e-postadressen, eller webadressen, så kan du gå inn der og sjekke etterpå. Ja, men da tror jeg vi får det innslaget nå, og så håper jeg at du er med oss etter innslaget også. God is calling you to live a supernatural life, to be equipped to bring his kingdom to earth. To know God as my father even more, to know his love, his presence, and it was in a way I've never felt him before. To find my true identity in him. That I was good enough just to be me.
Fantastisk innslag dette her, Terje. Vet du hva? Vi har jo egentlig begynt vårt program denne gangen, hvor vi snakket litt grann om både det å våkne opp til å bli en kriger. Vi har snakket om det her med faktisk å være forberedt på faktisk at vi lever i den siste tiden, og faktisk at antikrist reiser seg, og vi kommer ikke til å ha innflytelse på det riket, men vi kommer til å ha innflytelse ved at vi reiser oss og forkynner evangeliet. Så var vi jo inne på mer kanskje hvorledes Gud da reiser opp krigere, og faktisk har vi da snakket litt rundt din da, skole, utrustningsstedet ditt. Som til avslutning her, så kanskje du har en hilsen til våre seere. Ja, altså, det er jo umulig å leve i det, å leve tilfredsstillende som kristen, uten å gjøre det som Jesus sa. Han sa at min mat er å gjøre hans vilje som har sendt meg. Og jeg tror også det er helt umulig å leve tilfredsstillende som en kristen uten å bruke tid i bønn, uten å sette av tid til bare å være med Faderen, bare å være med Gud, og høre, til at han oppfyller oss. Jeg må ha påfyll fra Gud hver dag. Jeg må høre hans røst. Jeg må høre han tale. Jeg må bli berørt av hans ånd. Og når jeg blir det, så får jeg noe som jeg kan gi ut til andre også. Det er ikke sånn at Gud han ønsker å bare bruke deg. Nei, Gud han ønsker å fylle deg så mye at du er bare tent i brann til å bli brukt. Ikke sant? Han ønsker å fylle, øse så mye gode ting over oss at det er utenkelig å ikke å dele det med andre. Det er noen som har spurt meg noen ganger, Terje, blir du ikke sliten, blir du ikke fått nok av å stå i kampen? Nei. Har du ikke noen gang tenkt på å trekke deg tilbake? I all verden. Har ikke tenkt tanken, det ble jo, jeg har vel kanskje tenkt tanken, men det er totalt utenkelig. Men det jeg har tenkt noen ganger er om jeg gjør ting på rett måte og sånne ting, og kanskje jeg ikke brukte visdom, kanskje sånne ting, det hender man jo. Men nei, å slutte å tjene Gud, det vil jo være å gå glipp av livet, det. Min mat, sa Jesus, det er å gjøre hans vilje som har sendt meg. Og i Efeserbrevet så står det om Guds nåde. I Efeserbrevet 2 så står det om at vi er frelst av nåde. Og så står det at vi er kalt til ferdiglagte gjerninger. Til å gå inn i ferdiglagte gjerninger. Så det å leve, det å gjøre ting, det er ikke et sånn krav, et sånn voldsom byrde som bringer fordømmelse over oss hvis vi ikke gjør det, liksom. Nei, det er bare et privilegium som Gud gir oss. Å få lov til å gå inn i det som Gud har lagt ferdig for oss. Det er et sånt privilegium å få lov å bringe Guds rike til jorda, få lov til å være et redskap for at Guds nåde kan røre andre mennesker. Det er bare et sånt privilegium. Og jeg vil bare oppfordre deg til å se på, ikke la noen ting komme inn i ditt liv som hindrer deg til å leve helhjertet med han. Vær sørgde, helliggjørelse, det er å bli skilt fra de tinga som holder oss borte fra Gud. Vet du hva? Han ønsker bare å øse gode ting inn i livet ditt. Men noen ganger så betyr det at man må rense bort litt andre ting fra livet som hindrer hans godhet og nåde å flømme inn.
Ting som hindrer oss i å gå inn i de ferdiglagte gjerningene som han har for oss. Ja. Amen, det er et godt ord, Terje. Jeg bare føler det at det er flere som er seere av dette programmet. Det kan hende at du ser dette programmet flere uker etter at vi har lagt det ut på YouTube eller sendt det på en av de nettverkene vi sender det på. Men Gud ser deg akkurat der du er nå. Og det er aldri for sent. Og jeg opplever at den skuffelsen som du har hatt over at ikke det har fungert, har gjort at du har sittet på gjerdet og speidet landet for en tid, men så har du på en måte gått trøtt, og du har på en måte trukket deg enda lengre tilbake. Men jeg opplever at Herren kaller på deg i denne tiden, og han er den som faktisk kvalifiserer de han kaller. Så hvis du gjensvarer på det kallet, så skal du sannelig oppleve en ny tid. Og Gud kommer ikke til å spørre deg om du burde ha gjort, du skulle ha gjort, hadde du bare. Nei, men dette det er din dag, dette er din tid. Gud kaller på deg ut ifra søvnen. Han kaller på deg ut ifra det som har bundet deg og holdt deg fast. Og han er mektig nok til å løse deg ut. Så vi bare kaller på deg. Hvis du kjenner at du trenger noen å prate med, så kan du selvfølgelig ta kontakt med Terje direkte eller med oss her. Og som sagt, jeg tror mange av dere som er der ute virkelig trenger å reposisjonere deg ut ifra det Gud har lagt i ditt hjerte. Og jeg tror at det er sånne steder som det som Terje har gjennom da VOM i Tønsberg kan være et sånt sted. Som faktisk mennesker kan få som en ny start. Så vi bare oppmuntrer deg i Jesu navn. Så skal vi få et musikkinnslag her til slutt. Og så kan du... Ja, kanskje kan jeg si en ting til slutt? Ja. Du skjønner, jeg opplever virkelig at det er mange som sitter og tenker at ja, men de er så skuffet over ledere. De er så skuffet over at er det ingen som står opp som sannheten? For sannheten er hvorfor kompromisser både den ene og den andre. Men jeg er overbevist med at Gud kommer til å reise opp mennesker som ikke er kjent. Mennesker som, og noen som lytter, som sitter kanskje og har vært ganske passive en stund. I skuffelse kommer Gud til å reise opp som stemmer i denne nasjonen, som ikke har noen ting å tape, for de har ikke noe navn. Så vi bare oppfordrer deg, du som har vært skuffet over at du ikke har sett troende og ledere som har stoppet opp med frimodighet. Du skal stå opp med frimodighet. Du skal få lov å være den røsten som du har sett etter. Du skal få lov å være den som står opp med frimodighet. Ikke sitt og vær skuffet. Ikke la skuffelsen holde deg tilbake. Men stå opp. Vær blant dem som går foran. I Jesu navn. Amen. Fantastisk ord. Ta med deg det, og så tar du kontakt, gå inn på YouTube, følg programmene våre der. Vi har flere programmer med Terje Livrud der. Gå inn også på Profetisk TV og se det vi streamer der, både livesendinger og ellers. Og så ønsker vi deg en velsignet uke, og tusen takk, Terje, igjen. Det var fantastisk å ha deg her i studio. Ja.